Jeg er født i Stockmanns gård, som lå like imot kirkens forside. Til høyre for kirken sto byens gapestokk, og til venstre lå rådstuen med arrestrom og dårekisten. Den fjerde siden av torvet inntoges av latinskolen og borgerskolen. Kirken lå fritt i midten. Dette var således den første vy over verden som fremstilte seg for mine øyne. Bare et eneste minne har jeg beholdt fra disse mine første år. Til buggegave hadde jeg fått en sølvpenge med et mannshode på. Mannen var barhalset, hvilket jeg fant besynderlig. Det var kong Fredrik Rex. Nede på torvet ble vi ikke lenge boende. Min far kjøpte et større hus da jeg vel kunne være omtrent 4 år. Dette mitt nye hjem lå litt høyere oppe i byen. I dette hus var mange og store stuer, og her ble ført et meget selskapelig liv. Men vi gutter ferdedes ikke meget innendøre. Torvet var den naturlige samlingsplass og slagmark for guttene i de to skoler. Da jeg ikke hørte til noen av disse skoler, var jeg kun iakttager. Jeg var i min barndom slett ikke stridslysten. For meg lå det en langt større tiltrekningskraft i gapestokken. Skiens marked holdtes i februar og var en særlig lykksalig tid. Allerede et halvt år i forveien begynte vi å samle på skillinger. For meg står det nærmest som en stor folkefest der varet omtrent en uke til enden. Lystig gikk det også til Sankt Hans aften. I flokk og følge gikk vi omkring for å tigge sammen kjæretønner. En eiendommelig skikk hadde holdt seg fra uminnelige tider. Hva vi ikke godvillig fikk, ble stjålet, uten at hverken eiermannen eller politiet noensinne tenkte på å påtale den slags forgripelse. Den samme hevdvunne rettighet hadde vi like overfor gamle Pramme. Prammen ble da båret i triumf gjennom gatene til brannstedet. Jeg har flere ganger vært vitne til, og selv en gang deltatt i et slikt opptog. Skien var i mine barneår en overmåte livsglad og selskapelig by. Mange høyt dannede, velstående og ansette familier bodde den gang dels i selve byen, dels på store gårder i omegn.
Mine foreldre tilhørte både på fedrenes og mødrenes side datidens mest ansette familier i Skien. Min far satt som kjøpmann og yndet en hensynsløs gjestfrihet i sitt hus. I 1836 måtte min far innstille sine betalinger, og der ble oss intet annet tilbake enn en landeiendom i nærheten av byen. Dit flyttet vi hen, og således kom vi ut av berøring med de kretser som vi hittil hadde tilhørt. Henrik! Henrik! Kom ut av den! Nei, ikke sitt der inne! Kom da, Henrik! Begynner det store drama om den skjønne prinsesse Isabella av Spanien! Vet dere, han har lavet det seg. Og tapre ridderen Fernando! Ja, Henrik er noe for seg selv, han leker med dokker. Da sto i drømmen en engel over meg, som sa, stå opp og følg meg. Hvorhen vil du føre meg i dette mørket, spurte jeg. Kom, gjentok han. Et syn vil la deg se menneskelivet i dets virkelighet og sannhet. Så fulgte jeg med banghet, og nedad gikk det over uhyre trinn, inntil fjellene buede seg over oss, til mektige velvinger, og derunder lå en veldig dødning i by. Over det alt sammen, et svagt, tærende lys, dystert som det kirkemurene og et hvitmalet gravkors kaster over kirkegården. En isnende banghet kastet synet over meg ved engelens side. Her ser du, alt er forfengelighet. Da kom en susen som av de første svake slag av en begynnende storm, som et tusenfoldig stønnende sukk, så at de døde bevegdes og strakte armene ut imot meg. Hvor har du stjålet dette? Jeg har ikke. Hvor, sa jeg? Er det så utenkelig for herr Stockflett at jeg kunne skrevet dette selv? Har du sett den nye apoteker, Disip? Jeg har hørt om han. Han sees aldri ute om dagen, sies det. Det er noe eiendommelig ved han. Ja.
Men det sies at apoteker Reimann har god tro på gutten, og mener han kan bli en dyktig farmasøyt. Herr Reimann? Nå, hva kan jeg hjelpe frøken med? Kanskje herr Ibsen vil ordne med de pillene vi talte om? Ja vel. Du må virkelig unnskylde frøken. Gutten er alldeles nylig kommet til Grimstad. Følge amtets resolusjon dømmes apotekers venn Henrik Johan Ibsen, født i Skien den 20. mars 1828, at betale oppfostringsbidrag i 14 år for Hans Jakob Henriksen, født den 9. oktober 1846 av ugift tyende Else Marie Jensdatter. Februarrevolusjonen, oppstanden i Ungarn og annensteds, den Slesvigske krig, alt dette grep mektig og modnende inn i min utvikling. Jeg skrev rungende frihetsdikte til magyarene om å holde ut i den rettferdige kamp mot tyrannene. Jeg skrev sonetter til kong Oskar om å sette alle smålige hensyn til side og rykke brødrene til hjelp på Slesvigs ytterste grenser. Husk, efter verden dømme vil vår ferd. La oss ei hjertets høye bud forglemme. Ei sprenge Nordens skjønne broderbånd. Tid virker kjekt ved ord, ved skrift, ved sverd. Lyd ærens, pliktens og fornuftens stemme. Rekk broderfolket kjærlig broderhånd. Byder meg en stemme i sjelens dyp, og jeg vil følge den. Kraft eier jeg, og mot til noe bedre, til noe høyere enn dette liv. Dramaet Katilina, hvormed jeg betrådte forfatterbanen, er skrevet vinteren 1848-49, altså i mitt 21. år. Fra min prinsipal måtte jeg så godt som stjele meg timer til å studere, og fra disse stjålne studietimer stjal jeg igjen øyeblikket til å dikte. En så uforståelig kjensgjerning som den at jeg befattet meg med å skrive skuespill, måtte naturligvis holdes hemmelig, men jeg betrodde to jevnaldrende venner hva der i stillhet beskjeftiget meg. Du må innlevere det til teatret i hovedstaden. Ja, visst. De har ikke sett et norsk stykke på år og dag. Og så må du ut i C-trykken. Ja, selvfølgelig. Nei, jeg vil nødig blamere meg med dette. Blamere? Ja, men du kan bruke et oppsiktet navn. Jo, jo, men hvilket? Hva med Bjarme? Bjarme? Brynjolf Bjarme. Brynjolf Bjarme? Ja.
fra teatret, Henrik. Ved at tilbakesende det av dem innsendte drama Catilina, må direksjonen beklage at den ikke kan finne dette for øvrig velskrevne stykke skikket til oppførelse på vår scene. Min venn Ole Skjulerud ivret om mulig mer enn meg selv for å få trykket Catilina. Det lykkedes til sist mot at han betalte en boktrykker 25 spesidaler av egne midler. Kritikerne visste straks å fortelle at stykket neppe synderlig ville egne seg til oppførelse. Om endets hovedtanke ble berømmet som klar og skjønn, så manglet der ikke innvendinger mot selve utførelsen. Forfatteren burde heller prøve sine krefter på et mer takknemlig felt, nemlig fedrelandets historie. Solgt ble ikke rett meget av det lille opplag. For å hjelpe på vår huslige fellesforvaltning ble restopplaget solgt som innpakningspapir. Bergveg, brist med drønn og brak for mitt tunge hammerslag. Hva er dette, Henrik? Nedad vil jeg veien bryte, til jeg hører malmen lyde. Og i dypet er der fred, fred og ørk fra evighet. Bryt meg veien tunge hammer til det dulktes hjertekammer. Ty kunsten er en harpes klangbunn lik, der legger kraft i folkesjelens strenge, for at ens tone, svulmende og rik, kan klinge kraftig og vibrere lenge. Bestyrelsen ved det norske teatret i Bergen engasjerer herved herr student Henrik Ibsen til at assistere som dramatisk forfatter. Han skal dessuten gå til hånde med opplysninger eller veiledninger. Ilden er slukket, allting er stille. Kom, hold deg til meg. Kom, hold deg til meg, Sigurd. Kom, hold deg til meg. Der går veien der opp. Men de er ikke lette at finne. Man leter og leter, og kommer dog ikke frem. Hold deg til meg. Og forunderlig. Det er som en svimmelhet grep meg. Kom, hele hånda sammen den. Hold den til henne. Hør. Forunderlig. Det er som en svimmelhet grep meg. Hør, hør. Hør, jeg er stille. Lytt og... Kan du høre hvor stille er jeg? Anne! Hva er din fru? Der inne i årebuskene. Syng kun, lille fugl. Syng kun. Du har lov å være med. Hva skal du egentlig med han, Hebbel? Men har det vært i noen nytte? I avisene, til fordel for teatret. Her kommer han tilbake for en studietur i utlandet, bekostet av oss. Og hva skjer? Han tror visst at skuespillerne er marionetter som kan danse til hans pipe. Ja, i Tyskland har han lært seg noen nye prinsipper om instruksjon. Instruksjon? På dette teater har vi hittil klart oss uten den form for eksersis med voksne mennesker. Det er som en svimmelhet grep meg. Hør, hør, hvor er det stille. Lytt og, kan du høre hvor stille er det? Hva var det jeg forutsa? Fiasko, en eneste forestilling bare, og nå, denne fru Inger til Østeråd. Skal vi tro det blir to forestillinger, så er det i hvert fall fremgangens spore. Nei, noe anlegg for å skrive dramatikk har jeg nok ikke.
Olav, du gjør meg angst og bange så sel som du er. Nesten kunne jeg fristes til å tro for alvor at hun hadde forhekset deg. Det har hun. Ja, for sant, min moder. Jeg har vært forhekset. Jeg har vært i alvekvinnenes lek. Salig og fro var jeg så lenge det sto på, men nu, i lange, lange år vil jeg tynges av kummer og ve, så titt jeg drages det til minne. Om mine forhold her har jeg intet av interesse at fortelle, unntagen at jeg ble forlovet med en datter av prost Thoresen i Bergen. Bergen har vi i hvert fall ikke brukt for ham, men hvis teater i hovedstaden vil ha ham, så velbekomme. Et par av stykkene hans skal jo allerede være spilt der inne, har jeg lest. Takk. Jeg har sett Olaf Liljekrantz. Jo da, vi måtte jo applaudere. Fyren kom inn og tok imot og bukket og bukket. Men hva var det for noe? Virva. Ja, det mente min mann også. Herr Ibsen er som dramatisk forfatter en stor ubetydelighet. En komedie, hva? En komedie om kjærlighet. Kjærlighetens komedie. Dikten er hverken idé, moral eller overbevisning. Bedrøvelig produkt av litterær stundesløshet. Den dag Ibsen erkjenner at han er liten. Fra den stunden av ville han være en ganske elskelig dikter. Ja, akkurat. Ansøker under Danikst om at der må fremsettes en kongelig proposisjon, gående ut på at der av statskassen bevilges ansøkeren en årlig gage, for derved at sette han i stand til at fortsette sin litterære virksomhet. At leve utelukkende eller blott vesentlig av litterær virksomhet her til lands, er en umulighet. Og da jeg ikke har skimtet noen utsikt til forbedrede livsvilkår, har jeg sett meg nødt til å treffe de fornødne skritt for at utvandre. At forlate mitt fedreland og oppgi en virksomhet som jeg hittil har betraktet og fremdeles betrakter som min egentlige livsgjerning, er imidlertid et skritt der faller meg usigelig tungt. Og
Det er for umulig at unngå dette, at jeg nu forsøker det siste middel. I det jeg aller nådigst andrager om, at derfor det nu forsamlede storting må fremsettes en kongelig proposisjon om at der av statskassen bevilges meg en årlig gasje, stor 400 spesidaler, hvorved jeg kan settes i stand til at fortsette en virksomhet i litteraturens tjeneste, som jeg har grunn til at anta at allmennheten ikke ønsker avbrutt. Herr president, herr president! Den dikter som har skrevet kjærlighetens komedie fortjener stokkepryl og ikke diktergasje.